Det er vakkert, ikke sant? Her på tunet, hjemme i Strynebygda, tilbringer melkebønderen Toril og Johan sommeren med yngste sønn Kjell Martin. Storebror Knut Olav går på landbruksskolen. Men begge to har lært det viktigste her hjemme på gården. Hvis du ikke griper dagen, kan du like godt ta kvelden, sier Johan. Han vet hva han snakker om. Det nye fjøset har Toril tegnet selv, for de sammen gikk løs på byggearbeidet. Målet er alltid det samme. Et godt liv for kyrene, og god melk til alle oss andre. Og god melk, det er noe de kan på Øvreide. Naturen i Stryn er ikke bare verdensberømt. Den er frodig og full av god mat. Både oppe i fjellet og nede på gården får dyrene det beste de vet. Familien på Øvreide føler seg heldig som kan leve sånn. De har mye å gjøre. Det er mye som skal klaffe. Men hver eneste dag går de ut og gjør det som mange generasjoner har gjort før dem. De henter det beste fra naturen.